Cirka 100 meter igjen til start i Kolsrud Transport 3-års elite. Der starten vi er i gang med V75-4, nummer 1, The Sorceress, så langt i føringen 2, Classic Credit, utfordret lenger ut 4, Exquisite Chocolate 4, Exquisite Chocolate overtar inn på den første svingen av akse 2, Classic Credit. Galoppleder for nummer 3, Child Tomcat. Via sporene kommer nummer 6, Jackpot kommer utenfor 5, Alec Hornline. Deretter nummer 10, Mafioso Face, 4 Exquisite Chocolate er fremme. Par lengder ned til nummer 2, Classic Credit. Deretter så har vi nummer 1, The Sorceress, som utenfor seg får nummer 6, Jackpot Comrie. Første 5, såpass som 12 blank. Runden 1, Kolsrud Transport 3-års elite 4, Exquisite Chocolate er fremme bak seg 2, Classic Credit. Utfor den nummer 6, Jackpot Comrie. Han utvendig har 9, Quite an Avenger, som bak seg har 8, Proud Wood, som bak seg har 7, Palomar LB. Fortsatt ledring på 2, Classic Credit. Bak den 1, The Sorceress, som bak seg har 6, 5, Alec Hornline, og bak den nummer 10, Mafioso Face. Ut på siste langsiden, lett trippende 4, Exquisite Chocolate er fremme, bak seg 2, Classic Credit. Ut med den nummer 6, Jackpot Comrie, bak den så har vi nummer 9, Quite an Avenger. Vi nærmer oss de første 1000, settes til 13,1. Fortsatt full fart med 4, Exquisite Chocolate er fremme, 2, Classic Credit, nærmest deretter 6, Jackpot Comrie, deretter så har vi nummer 9, Quite an Avenger. Men det er 4, Exquisite Chocolate er fremme, rykker til seg en liten lengde til 2, Classic Credit, sliter 6, Jackpot Comrie, deretter nummer 9, Quite an Avenger. Via sporene kommer 7, Palomar LB, Team Mafioso Face. Ut i oppløpet så stikker Frode Hamre med hoppa Exquisite Chocolate, som straks får noen lengder ned til nummer 2, Classic Credit. Det handler om 4, Exquisite Chocolate. Ta vel imot folkens Frode Hamre, som sitter bak en vidunderhoppe. Nummer 4, Exquisite Chocolate, som bare fyker ifra alt og alle. En solid prestasjon, 4 Exquisite Chocolate, som vinner på 12-6, vinner foran 7.